Smitten er fortsatt høy i noen bydeler i Oslo med høy innvandrerandel. Samtidig er det for få som vil teste seg. Derfor har Oslo valgt en ny metode. Ungdom som går og banker på for å informere om testing. Hei, jeg skal bare informere deg om at nå har vi fått en testbuss her oppe på Vestli. Så nå kan du og familien din komme og teste dere her. FHI mener det kan være mye skjult smitte i innvandrerbefolkningen. Her i Stovner bydel var det 7,5% av de som testet seg som fikk påvist korona i starten av januar. Også blant dem som er norskfødte med utenlandskfødte foreldre i hele landet, viser nye tall at nær 8% av de som tester seg får påvist korona. Vi skulle ønske at det ble testet enda mer, fordi vi ser at andelen som tester positiv er såpass høy. Det betyr at det ikke egentlig testes så mye som man ønsker. Å slå ned dette uten vaksine, det tror jeg er helt urealistisk. Byrådslederen i Oslo har lenge ment at de hardest rammede kommunene må få vaksine først. Med den nye AstraZeneca-vaksinen nærer han et håp. Jeg krysser fingra for at man prioriterer de områdene hvor smittetrykket er størst. Blant annet i Oslo, men også andre steder. Men da Folkehelseinstituttet kalte inn til pressekonferanse om den nye vaksinen i dag, var de fortsatt usikre på om de vil gi mer vaksine til kommuner med mye smitte. Men de anbefaler at den ikke gis til dem over 65 år, og dermed vil yngre grupper bli vaksinert raskere. Nei, i første omgang så er det jo blant annet helsepersonell som vil kunne få tilbud om denne. Men det vil også være noen av de gruppene, med, ikke de med særlig høy risiko, men allikevel risiko for alvorlig forløp og død, som vil få tilbud om AstraZeneca, men som er under 65 år. FHI skal vurdere på nytt om folk i områder med mye smitte skal få vaksiner raskere, og byrådslederens budskap er klart. Vaksinestrategien bør man igjen se på, i tillegg til å få nok vaksiner, så er man nødt til å vaksinere mer der det brenner, og det har brent mest, blant annet i Oslo, helt siden denne pandemien startet i mars i fjor. Der fant jeg deg med en gang. For å få opp testingen på Vestli har de plassert testbilen akkurat her. For hvis for få tester seg der det er mye smitte, blir det vanskelig å slå smitten ned. Ja. Tar du med deg den videre bortover der til han som skal teste deg? Spørsmålet er hvorfor det er vanskelig å få folk til å teste seg. Kulturelle forskjeller kan være noe av forklaringen. Det trenger ikke være riktig, men det vi har hørt er at noen, i noen kulturer, hvis de sier at de har testet positivt, så det er som om de skaper en slags redsel. Da vil ikke de omgås andre folk, ikke sant? Andre vil ikke komme til dem. Også språkvansker og frykt for å miste jobben kan bidra til manglende testing. Det er en del som også vil tape inntekt hvis det tester seg positivt. Hvis man har et usikkert arbeidsforhold for eksempel, så er ikke trygdeordningene, dekker ikke de på samme måte som de som har fast arbeid. Moshe Isak, du er bydelsoverlege i Oslo. Hva tror du er den viktigste årsaken til at veldig mange av de koronasmittede har innvandrerbakgrunn? Jeg tror først og fremst forsker ved Universitetet i Oslo, men også jobber med smittesporing. Viktigste årsaken er det man kaller sosial ulikhet i helse. Vi vet at det er over 10 års forskjell i levealder mellom Oslo øst og Oslo vest. Diskriminering i helsesektoren er også et problem. I pandemien så handler det om at folk bor veldig tett. De har yrker som gjør at de blir lettere smittet. Men vi stiller også spørsmål i forskningsmiljøene nå om genetisk disposisjon blant enkelte etniske grupper også kan være forklaringen, men der mangler vi studier på det. Men så har jo språk vært et moment. Hvor mye handler om språk, du som er tett på pasientene? Hvor mye av den informasjonen som kommer ut forstår man? Jeg opplever jo at selv med tolk så forstår folk begreper som karantene. Det som er ofte utfordringen, som man var inne på i innslaget, er at det er utfordringer med etterlevelse. For eksempel karantene, en alenemor med tre små barn, isolert i 10 dager i en leilighet på noen få kvadratmeter uten balkong og hage. Private næringsdrivende, som for eksempel butikkarbeidere, de kan miste inntekten sin. Så det handler om universale ting, sårbare mennesker og levebrød
for eksempel. Men kan det også handle om at noen ikke bryr seg om tiltakene? Min opplevelse at folk er redde og ønsker å leve opp til smittevernreglene, men at de preges av de sosiale konteksten de er omgått av. Tusen takk, Bushra Isak. Takk.